Hei som folkens, nå er det her, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. I dag så skal vi spille Feed the Beast. Vi skal ikke spille Feed the Beast Horizon, vi skal ta og prøve noe annet. Jeg er litt usikker på om jeg prøvde mappet her. Jeg tror jeg prøvde mappet her. Så hvis jeg har spilt det mappet her, så kommer det til å gå sånn halvveis greit. Hvis jeg ikke har spilt det mappet her derimot, kommer det til å gå veldig dårlig. Så jeg er veldig spent på hvordan det her kommer til å gå. Som du ser her, så er startmenyen helt ødelagt, så... Hvem vet hvordan det her kommer til å gå? Jeg tenker vi bare begynner. Jeg håper det her er det mappet jeg faktisk har prøvd å spille på. Siden det her heter... Oi, ok. Ja, jeg har spilt på det mappet her. Ok. Ok, så beklager det. Jeg har faktisk spilt det mappet her før, så da vet jeg sånn halvveis hvordan vi skal gå fram. Det her er PAX East-mappet. Det her er egentlig en sånn speedrun-ting, noe man skal gjøre super fort. Jeg kommer ikke til å gjøre det her sånn super fort, fordi jeg husker ikke helt hvordan man gjør det, og hvis man skal gjøre det super fort, så må man vite hva man gjør. Så her står det da, getting started. Press the button to start, throw an iron chest in the pool. Use resources to complete the other objectives. Fastest... Times will be recorded. Create a new world if you need to restart. You may only break the trees and flowers. Breaking the starting chest is also permitted. Ok, så det vi er nødt til å huske her nå er at vi skal kaste en iron chest in the pool. Det må man huske. Så man begynner her. Det man gjør med en gang er å egentlig prøve å få opp den kista her. Oh my god! Men det klarte jeg ikke. Oi, hva skjer nå? Hva er det som skjer? Der ja, ok. Fordi vi skal... vi trenger litt wood. Fordi vi skal lage en ender pearl, sånn at vi kommer over her. Sånn, så da fikk jeg litt av det jeg trengte. Da skal vi ned i nether, faktisk. Ned i nether. Og så her ser dere. Her er det masse gull. For her kommer det masse pigments hele tiden. Så det jeg tror vi kan gjøre er å gjøre om... faktisk... Skal vi se nå. Vi kan gjøre om... gull til iron og iron til enderpearl, mener jeg det er. Så det vi skal gjøre nå er å skaffe et crafting table. Mener jeg å huske. Sånn. Da har vi nok til et crafting table. Der. Og så bare setter vi den der. Og sånn. Skal vi se. Nå skal jeg skaffe enda litt mer gull. Jeg tror vi trenger sånn cirka 2,5 stacks med gull. Vi får se. Jeg tror det er sånn her man starter det mappet her. Det er litt sånn spesielt map. Nå skal det sies enda en gang at jeg ikke gjør et speedrun nå. Siden det... Det dropper vi. det er ikke så lett å gjøre speedruns når du ikke husker helt hvordan det foregikk. Ok, så det vi skal gjøre nå er å bare lage masse gull. Der. Dette her er ikke nok gull. Det er ikke sånn. Det er heller ikke sånn. Hvordan er det da? Ender Pearl Recipe Obsidian. Trenger man ikke gull da? Hva er det man trenger gull til da? Ok, skal vi se. Gold. U på gold. Skal vi se. Ok, så sånn er det, så klart. Jeg er veldig treg i hodet mitt. Der. Yay, da har vi masse iron. Da har vi også nok til iron chest, som dere ser. For det skal vi også lage. Der. Nei, det er ikke en iron chest. Skal vi se nå. Iron chest. Det er nettopp derfor vi ikke skal gjøre speedrun i dag. Og det er fordi jeg husker ikke alle recipesene i hodet. Men jeg vet i hvert fall hvordan det mappet her foregår. Så vi får se. Skal vi se nå. Der, så får vi lage en kiste.
Bytter den der, så tar vi iron rundt. Der, ok. Da kan vi ta og stikke igjen. Fordi nå skal vi over til den andre øya. Nå har vi gjort det vi trenger å gjøre her i det området her. Jeg er ganske usikker på om vi faktisk kommer til å klare å fullføre mappet i dag. Det er jeg veldig usikker på. Det kan enda det blir et par episoder herifra. Det håper jeg dere setter pris på, siden jeg venter egentlig på nye Feed the Beast mods til å komme. Ok, så her har vi da det poolet. Kaster vi den oppi der. Skal vi se, det skjer noe her sånn snart. Skal vi se. Ah, det lagger litt. Det lagger veldig. Det lagger. Der, vet du. Alright, så det som skjedde nå er at vi har fått masse stuff. Evig mye stuff. Ok, så. Vi har et par ting vi skal gjøre. Vi skal skaffe 300 000 EU. Det er ganske enkelt. Vi skal skaffe 400 000 RF. Det er ganske enkelt. Tesseract, litt verre. Og så har vi Quarry Plus som er enda verre. Så, det første vi skal begynne med er faktisk å fjerne det treet her. Siden her i det området her så skal vi ha store, store strømproduksjoner i det området akkurat her sånn. Jeg tenker vi skal bruke litt ekstra utilities. Med litt, hvordan motorer skal vi bruke der da? Det er jeg veldig usikker på. Vi er nesten nødt til å bare se hvordan motorer vi har. Skal vi se, sånn, da har vi fjernet den. Skal vi se. Da skriver vi alfakrøll, extra, utility. Nei, vi trenger ikke gjøre det. Vi kan bare skrive engine. Nei, det kan vi heller ikke gjøre. Hva er det det heter? Generator? Der, vet du. Ok, så vi har furnace, lava, ender, heated. Hvem er best? Altså, vi kan kanskje bruke lava? Så vi har lava cells. Hey! Ok, så det vi skal gjøre er å lage mange lava-generatorer. Så da trenger vi en god del ting. Skal vi se her nå. Alright. Først og fremst så trenger vi crafting table. Vi trenger crafting table. Da setter vi det ned. Her. I det crafting tablet så er vi nødt til å lage en furnace. Vi trenger en kobbelsån, vi trenger deg, vi trenger deg, og vi trenger deg. Alright. Så en furnace. Lave generator, block of iron. Da kan vi lage 18 av de, ok. Ja. Skal vi se, sånn. Og sånn. Så skal vi ta og lage en god del mer furnacer også, kanskje. Der. 10 generatorer bør holde i massevis. Skal vi se. Sånn. Nei, ikke den. Lava. Der. Og der. Da har vi 10 generatorer. Da kan vi ta og sette opp de. Jeg tenker 9 generatorer blir perfekt, det. 9 stykk. Da kan vi sette opp alle de sånn. Da skal jeg fjerne den, men det har vi nesten ikke plass til. Skal vi se. Vi lager litt sticks. Der, og så lager vi en iron pickaxe, sånn at vi får fjernet den. Sånn. Så tenker jeg, kabler, skal vi da lage glassfiberkabler? Det kan vi gjøre. Da trenger vi glass og dia. Glass har vi ikke, så da trenger vi den og den. Jeg tenker jeg tar og begynner å fylle opp litt med lava. Åh, så går ikke det da, eller? Jo da. Ok, så... av en eller annen grunn så fyller den seg ikke opp når jeg putter lava i den. Det er litt skummelt. Det er litt skummelt. Men vi finner en løsning på det der. Skal vi se nå. Glass, da trenger vi furnace. Skal vi se. Skal vi se, vi bare lager masse sånn. Der, bam. Furnacer kan vi putte her. Bam, bam. Og bam. Ok. Så da gjør vi sånn. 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 Og sånn. Sånn, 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 og sånn. Og sånn. Og sånn. Og sånn.
Siden da får vi glass. Nå må vi bare dobbeltsjekke at vi har faktisk glassfiberkabler. Det har vi. De kan ta EU riktig. Og det er akkurat det vi trenger der borte. Det er EU som vi trenger der. Alright, så da bare begynner vi å samle inn glass, sakte men sikkert. Så trenger vi diamant. Hæ? Å nei! Den var jo endret oppskriften. Da kan vi ikke gjøre det. Da må vi finne noen andre kabler. Skal vi se. Hvilke kabler er best? Skal vi se. Vi kan bruke de. Den må ha endret oppskriftene. Nei! Nei, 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 nei. Er det mulig? Finner du Ender IO her? Nei. Alright, hvilke kabler skal man bruke? Vi kan benytte oss med Flux, skal vi se. Nope, skal vi se. Vi kan benytte oss med Energy. Ja! Ok, så vi har Leadstone. Leadstone kan vi bruke. Leadstone RF. Leadstone RF. Så det betyr at vi ikke kan fylle den. Eller gjør det det. Ja, siden der har du redstone-kabel, og der har vi glassfiber-kabel. Riktig. Så vi er nødt til å finne et eller annet som er kompatibelt med glassfiber, og da tror jeg vi gjør det superenkelt. Vi bare gjør sånn her. Setter den der. Og så bare gjør vi sånn her. Der. Siden da... Den lager RF! Er det mulig å være sånn noob? Er det mulig å være sånn noob? Det er nettopp derfor vi ikke kjører speedrun i dag, folkens. Det kan vi gjøre en annen gang. Skal vi se. Der. Sånn. Og så gir vi deg med lava. Der. Perfekt. Supert. Da fylles den opp. Ok, så vi er nødt til å finne noen kabler som er kompatible der. Jeg tror faktisk glassfiber fortsatt er vårt beste choice. Fordi det er delvis enkelt å lage. Vi må lage en macerator. Og det kan være litt tøff, men det kan vi ordne. Macerator. Ok, så den lages slik. Og da må vi lage forge hammer. Det aner jeg ikke hvordan man lager. Forge hammer, sticks iron. Sticks iron, den er god. Sånn. Og bam! Der har vi en forge hammer. Da skal vi lage iron plates. Skal vi se. Der og der. Og så trenger vi da 8 av de. Og så gjør vi slik. Da får vi en basic. Og du skal der. Cobble, stone E. Der. Og electronic circuit. Det trenger vi. Så da må vi lage enda en iron plate. Skal vi se. Og der. Og så trenger vi flint. Flint har vi der. Riktig. Skal vi se. Elektronikk. Der. Og kopperplater. Ok. Har vi kopperbars. Kopperbars. Der. Og da trenger vi den. Og så bare kjører vi på bam med den. Og da er vi nødt til å lage en cutter som er iron plates. Ok. Det kan vi også ordne. 1, 2, 3. Der, og så bam, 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 og bam, og bam. Der har vi en cutter. Da kan vi lage disse. De der kan faktisk føre EU, de. Er det da verdt? Er det da verdt å lage ordentlige glassfiberkabler som tar 8000 EU i tikk? Er det da verdt det? I don't know. Do you know? Hvorfor connecter ikke dere? Hvorfor connecter ikke dere? Det er fordi de lager RF. Jeg lurer på hva jeg driver med. De lager RF, de her. Oh my god. Oh my god. Dette er helt utrolig. Nå er jeg rett og slett flau. Skal vi se. Hvordan skal man lage bra... Man er nødt til å bruke engine.
Man er nødt til å bruke engine. Hvilken engine? Hvilken engine? Ikke redstone engine. Hvorfor har vi ikke noe bedre engine? Vi kan bruke Stirling, men hallo. Stirling engine, hvor mye lager du? Hvor mye RF, nei, EU lager du? Jeg aner ikke. Vi trenger mer lava. Fels, skal vi se. Come on. Der. Skal vi se. Sånn. Der, og der, og der, og der. Nå har du i hvert fall nok. Den kommer til å bare kjøre på. Så det, ok, vi er nødt til å lage EU. Herregud, hvordan lager man EU? Jeg glemte det helt, det. Skal vi se. Ikke noe her. Ikke noe her. Ikke noe her. Da fikk jeg mail. Hva er det for noe? Ikke noe der. Ikke noe her. Tinkers trenger vi i hvert fall ikke her. Terminal expansion! Terminal expansion! Ah, skal vi se. Terminal expansion. Redstone Furnace, lager ikke du EU? Jeg tror de lager EU. Nei, generator, hvor er den? Har ikke dere strøm? Jo. Dynamo er det! Dynamo! Magmatisk dynamo. Genialt! Dynamo, dynamo, dynamo. Skal vi se. Der. Magmatisk. Yes, ok. Ok, så det er det der vi skal lage. Awesome. Greit, ok. Flott. Bra, Joachim. Nå har du i hvert fall funnet ut hva du skal lage. Ok, så da trenger vi Invar. For å lage Invar, så trenger vi Invar Blend, som er Iron og Ferrous. Eller har vi det her? Vær så snill, sier vi har det her. Ferrous. I hvert fall Iron. Vi har ikke ren Invar. Vi har ikke ren Invar. Ok, så vi har ikke ren Invar, som jeg nettopp sa. Problem? Merch? Ja. Ok, så det vi er nødt til å lage er Maceratoren, som vi ikke har kommet noen vei med. Ok, skal vi se. Macerator. Bam. Hvorfor fungerer ikke det? Jeg er så glad i å bare holde shift inn og så trykke den. Skal vi se. Ok, koppekabler. Vi trenger rubber. Har du rubber? Rubber, rubber, rubber. Der. Kabler. Skal vi se. Vi trenger 6 av de. Sånn. Bam. Sånn. Koppeplater. Var det ikke det vi trengte da? Nei, iron plate. Ironplate og redstone. Der også. Sånn, putter vi den der. Flint på toppen. Kobbel på sidene. Og der har vi den. All right. Macerator. Så, for å macerate så trenger man strøm. Så hvorfor plasserte jeg den der? Det vet ikke jeg. Og der blir jo den så klart ødelagt. Rage merch? Ja, please. Sånn. Vi trenger iron plate igjen. Der. Bam. Redstone. Og kabler. Der. Sånn. De der. Og der. Og der. Macerator. Genialt. All right. Kan jeg putte deg der? Får du strøm da? Nei. All right. Siden du kjører ikke på RF. Genialt. Dynamo. Please. Skal vi se. Steam. Nei. Vi kunne brukt compression. Vi kunne brukt compression. Vi kan bruke compression. Ok. Kom igjen. Kom igjen. Kom igjen. Da bruker vi tin, som er her. Skal vi lage compression. Gears. To av den. Og så... Jeg forstår ikke hvorfor det ikke fungerer. What? What? Det er red, sånn ja. Ok, skal vi se. Og så er det silver da. Der. Bam.
Sånn, og så Sylvie. Der. Compression. Der, der og der. Alright! Du lager også RF. Er det mulig? Er det mulig? Alle disse lager RF. Oh my god. Oh my god. Jeg hater EU. Ok, så den her er i hvert fall ferdig nå. Den lyser, så den er ferdig. Men uansett, folkens. Vi har et stort problem foran oss. Newberg har glemt hvordan man lager EU. Siden det er en veldig gammel strømtype, som man egentlig ikke bruker nå lenger. Så vi har et lite problem. Jeg husker ikke hvordan man effektivt lager det. Så jeg er nødt til å finne ut da. Uansett, tusen takk for at du så på første episode av Newberg surrer rundt med PAX East modpacken. Det går ekstremt dårlig, som du ser. Starten, den kunne jeg, men resten, det går rett til PESAS. Men uansett, folkens, følg med videre, så skal vi se hvordan det her går. Så snakkes vi. Yes. Ha det bra!